Jeg oppfatter at representanten Kolberg etterlyste et svar på spørsmålet om hva vi kan lære av denne saken, og hva jeg har lært av saken. Det var jeg også inne på i høringen i komiteen. Representanten Grøvan har gjentatt og beskrevet det samme i sitt innlegg i dag, hva jeg sa der, men jeg kan gjerne gjenta det. Jeg mener at det er grunn til å si at det hadde sannsynligvis vært fornuftig å ha en annen fremdrift på beslutningene. Jeg har forklart bakgrunnen for hvorfor det ble sånn, men jeg har også vært tydelig på at det hadde vært fornuftig å ha det annerledes. Det er en politisk begrunnelse. Så er det noen som prøver å trekke dette over til en mer formell diskusjon om blant annet forvaltningsloven og forsvarlige beslutninger. Det er en argumentasjon mot den beslutningsrekkefølgen som jeg er uenig i. For det er ikke sånn at for meg som foretaksmøte, at jeg blir da kjent med grunnlaget for beslutningen på det tidspunktet Helse Møre mellom Midt-Norge har tatt sin beslutning. Dette er en prosess som både jeg og departementet har fulgt over lang tid. Det samme beslutningsgrunnlaget som de to styrene hadde var tilgjengelig nøyaktig samtidig for oss. Jeg har vært på befaring på de ulike tomtene, snakket med ordføreren i de ulike kommunene og så videre. Det eneste som jeg hadde behov for å vite før jeg tok den endelige beslutningen, det var hva styret mente mellom de to alternativene. Og det er ikke noe man trenger lang tid å sette seg inn i. En har et godt grunnlag for å ta beslutningen. Men politisk så er jeg enig i at det hadde vært i ettertidens lys fornuftig å ha lengre tid mellom beslutningene, nettopp for å gi berede grunnen og legitimiteten til beslutningen i befolkningen. Det andre som jeg mener en lærer av denne saken, det er at det burde vært mye tidligere, både overfor befolkningen og Helse Møre og Romsdal, at dette er en beslutning som ikke lå til styret i Helse Møre og Romsdal å ta, men en laveste nivå var Helse Midt-Norge, og at beslutningen skulle tas i foretaksmøte. For det var nok kanskje skapt et inntrykk av at det som Helse Møre og Romsdal mente i denne saken, det var det som ble konklusjonen. Det burde vært kommunisert tydeligere over lengre tid. Det bringer meg over til dette klimaskiftet som flere har vært inne på i forbindelse med en ny ledelse i Helse Midt-Norge. Der er det to forhold som kom også fram i høringen, som ikke er berørt. Det ene er at dette klimaskiftet jo skyldes at den gikk over i en ny fase i beslutningen, nemlig fasen fra utredning til at den skulle trekke konklusjon. Jeg er overbevist om at det hadde ført til en helt annen kontakt, uavhengig av hvem som hadde sittet i ledelsen i Helse Midt-Norge. Det andre forholdet, som også er ganske vesentlig, som også styreleder Kinserdal ga uttrykk for i høringen, er at han over lengre tid hadde etterlyst større engasjement fra Helse Midt-Norge i denne saken. Han hadde etterlyst større engasjement fra Helse Midt-Norge i denne saken. Styrelederen i Helse Midt-Norge. Nei, i Møre og Romsdal. Det fremstilles også som om Eidsvik trakk seg etter press fra Helse Midt-Norge alene. Det er da viktig å gå til høringen og se at mye av begrunnelsen som Eidsvik gikk, var at hun opplevde at hun ikke hadde styrelederens støtte i denne saken. Og det styrer i Helse Møre og Romsdal som er beslutningsnivå i denne saken. Noen liker det kanskje at det tjener saken og fremstiller som om presset kom fra Midt-Norge, mens Eidsviks begrunnelse i høringen var at du opplevde at du hadde press fra styreleder, og styreleder ikke hadde støtte for sin konklusjon. Det er faktisk noe en administrerende direktør må kunne forholde seg til, for det er faktisk styret som trekker beslutninger i denne type saker, det er ikke administrerende direktør. Så det forholdet mellom Helse Midt-Norge og Helse Møre og Romsdal og oppfølgingen, altså det er helt riktig at styrene på de to nivåene har et selvstendig ansvar for å trekke en selvstendig beslutning. Hvis de opplever at de får instrukser eller på en annen måte føler seg overstyrt, så har de all mulighet til å si at vår beslutning er denne. Hvis de ikke og eventuelt sier at den er en overprøving av det, må tas av et nivå over. Det er imidlertid ikke det hinder for at det er tett kontakt mellom de to styrenivåene, og at disse styrene jobber for å se på om det går an å finne fram til felles løsninger. Det er helt riktig, som saksordfører sa i sitt innlegg, nemlig at loven er veldig fleksibel.
nettopp på dette punktet her. Og det er godt beskrevet av flere innleggene også i debatten. Loven er fleksibel på den måte at den kan ha tett oppfølging mellom eier og helseregion. Og det er også sånn at den samme regelen som gjelder mellom helseminister som foretaksmøte og helseregion, gjelder mellom helseregion og det lokale helseforetak. Så helseregionene kan velge å ha en tett oppfølging mot helseforetakene, eller de kan velge å ha en lang avstand. Det vil sannsynligvis variere i tid, og ikke minst variere i faser i en beslutning og vanskelighetsgrad av sakene. Og det er også det som loven legger opp til. Så var det en del av disse møtene som ble holdt, som også Helse Midt-Norge har tatt kritikk på, knyttet til for eksempel åpenhetslovgivningen. Så, president, så er det blitt tatt en rekke spørsmål igjen i forhold til paragraf 36, og vi var veldig tydelig på det. Min oppfatning er det samme som flere har gitt uttrykk for her, og det kommer også til å være føringen og holdningen til den loven videre, nemlig at det er styret som har ansvaret både for å avsette og ansette ledelsen, og at det er ikke noe som foretaksmøtet kan flytte opp til seg. Men det betyr ikke at jeg er enig i den beskrivelsen som enkeltrepresentanter her har gjort av den faktiske saken som en her har vært inne på. Og det vil jeg da vise til medlemmer av komiteen som har beskrevet på en god måte fra talerstolen på hvordan det spørsmålet har vært håndtert av komiteen, og derfor er det ikke grunnlag for å gå videre inn på det konkret nå.